Hei alle sammen, og velkommen til denne andre samtalen her på Nasjonalbiblioteket om pest og pandemi. Nå har vi snart levt et helt år i koronans tegn. Her på Nasjonalbiblioteket har vi brukt mye av tiden de siste månedene til å prøve å finne ut hva pest, pandemi og smittsom sykdom betyr for oss. Vi prøver ikke å finne vaksinen, vi prøver ikke å løse av dagens oppgaver eller karantenepolitikken eller noe av det. Men det vi prøver å forstå, det hvordan kan vi forstå den situasjonen vi i nå under korona, hvis vi ser inn i samlingen vår, hvis vi ser inn i historien, hvis vi ser inn til hvordan pester, pandemier, epidemier og smittsom sykdom har påvirket oss tidligere. I den forrige samtalen så fikk vi et slags overblikk over pestens historie fra de aller første og fram til HIV, AIDS og korona i dagens situasjon. I dag skal vi se på begynnelsen av pesten i vår samling og i det som på mange måter er vår kulturhistorie, og med vår, altså Vestens eller Europas kulturhistorie. Vi skal til den eldste litteraturen, vi skal til antikken. Og med meg her så har jeg Marius Ulsberg. Han er forskningsbibliotekar her på Nasjonalbiblioteket. Han er også litteraturviter og en av våre aller fremste eksperter på litteratur. Fra antikken og egentlig fram til samtida, både som anmelder, forsker og forskningsbibliotekar. Og det vi vet, Marius, altså vi vet jo at det smittsom sykdom, pest, epidemier, det er en del av en slags grunnleggende menneskelig erfaring. Det er egentlig bare vi som nå har levd de siste 100 årene med vaksiner og antibiotika som har stoppet å ha det rundt oss hele veien. Men en ting er jo erfaringen, det andre er jo hvordan erfaringen nedtegner seg i fortellinger og forestillinger og mytologier. Og det er jo liksom det jeg må spørre deg om aller først. Finnes det en slags grunnleggende forestilling om pest og pandemi hos menneskene? Det ser i alle fall slik ut hvis vi går tilbake til de eldste skriftlige nedtegnelsene i vår kultur. En av dem er et epos, det vil si en storslått fortelling, tilskrevet en forfatter vi kaller Homer, og ikke vet så mye om, og som heter Iliaden. Det skildrer en krig, en 10 år lang krig, som fant sted 1200 år før vår tidsregning. Og selve eposet ble nedtegnet en eller annen gang mellom 700 og 800 år før vår tidsregning. Så vi er langt tilbake i historien. Og det begynner med å skildre en pest, eller det vi kaller pest, en epidemisk sykdom som rammer de greske soldatene under denne krigen. Så du ser, altså mer eller mindre, for selv jeg har hørt om Iliaden, og mange av oss har lest tegneserieutgaver, eller originalutgaver, eller andre har sett dette i ulike varianter, men sier du altså at Iliaden, selve Iliaden, den starter med en pest? Den starter med en pest. Altså, jeg kan vise deg første kapittel, eller første sang. Det fikk ikke av Homer, for han ga ikke titler til de ulike sangene, men på et eller annet tidspunkt fikk første sang titlen Vreden, pesten. Og det er de to sentrale temaene i første sang. Vreden og pesten, og de henger sammen på en eller annen måte. Ja, for det, og da er jo neste spørsmål, for hvis du sier at det er pest og det skjer, men hva er det som, altså hvordan treffes de av pesten? Hva er det som skjer, og hva forestiller de seg at det kanskje er årsaken til dette? Det som skjer er at navnløse soldater seiner døde om. Hunder, hester og kyr dør. Men de vet ikke hvorfor, men de kommer opp med noen forklaringer. Fordi en av lederne, Achilles, en av hovedpersonene i eposet, kaller de greske lederne inn til et møte, litteraturhistoriens første allmannamøte, med Agamemnon og alle de andre store lederne. Og de skal sammen prøve å finne ut hvorfor de er rammet av pesten. Og det bruker de, hvis man leser sangen, på en måte hele første sang på, å finne ut av, for den samme fortellingen gjentas flere ganger, og til slutt blir det en beretning om hvorfor grekerne er rammet av det vi kaller pest.
og som de kalte laimos, som kan oversettes med epidemi, farsott, sott og lignende. Og hva var denne forklaringen da? Hva kommer de fram til på dette almanamødet sitt om årsaken til at de rammes? Achilles greier jo ikke å forklare det, så han må henvende seg til en seer, Kryses, og han får i oppgave å tolke sine drømmer og naturens tegn og spådommer. Og han livredd, for det han har sett at pesten rammer dem, fordi den mektigste av dem alle, Agamemnon, har begått en feil. Så, eller et brudd på lovene, på menneskets lover, eller gudenes lover, og derfor har Apollon straffet dem med å skyte pestpiler inn i leiren med sin fryktelige bue. Synes jeg at grunnleggende sett, når de da har almanamøte i den, omtrent den første litterære teksten med oppfattet som begynnelsen på litteraturen, var det ikke det? Sånn, ja, ja, visst er det det. Dette er urscenen. Urscenen, så er altså det grunnleggende de kommer fram til, dette er gudenes straff. Gudene straffer mennesket for å ha brutt gudenes lover, stemmer ikke? Jo. Og det høres veldig kjent ut for meg, for jeg er vokst opp på Vestlandet, og jeg har gikk på i Bekkefar kirkes barnehage, og har hatt mye sånne barnebibler. Selv om, ja, det var rundt meg overalt, det var rundt oss der jeg vokste opp. Og det minner meg om Bibelen. For hvis jeg kan huske, så er det også i den kristne fortellingen, og i den bibelske fortellingen, den jødiske fortellingen, pest en slags straff fra Gud i det gamle testamentet, eller ikke sånn? I Mosebøkene, som åpner det gamle testamentet, og som skildrer jødenes vandring fra Egypt til jødenes land Israel, så spiller pesten en sentral rolle helt i begynnelsen, fordi Gud straffer egypterne, som ikke vil slippe fri jødene, med 10 landeplager, tror jeg det er. Ja, noe sånt, ja. Og en av dem er en pest som rammer egypterne, men ikke jødene. Og det er på grunn av pest, blant annet pesten og de øvrige landeplagene, at egypterne til slutt slipper jødene fri. Så den spiller en rolle helt i begynnelsen som en straff mot egypterne fra Gud. Og på vandringen til jødenes land, så blir jødene også straffet av Gud et par, tre ganger ved pest, som tar livet av en rekke av jødene. Og det er også fordi at de har brutt Guds lover, eller? Det er også fordi de har brutt Guds lover, fordi de kommer for eksempel til en landsby, og da glemmer mange av jødene at de er på vei mot jødenes land, og på en måte det, de glemmer sin oppgave, og da straffer Gud dem, altså blant annet blir mennene fascinert av landsbyens kvinner, og da straffer Gud dem med pest. Så det betyr at i begge disse tekstene, som jo har vidt forskjellig på en måte funksjon da, altså Iliaden fra grekerne og Bibelen og Mosebøkene for jødene, så har man det til felles at pesten oppfattes som en straffedom, og som knytter seg til at menneskene har brutt gudenes lover. Men da må jeg spørre deg om noe, fordi at det finnes i våre forestillinger, så finnes det både de gudlige lovene og de gudlige forklarene, de har vi ferd med å gå vekk ifra, ikke sant? På et eller annet tidspunkt så kommer vitenskapen og forklarer de ting vi ikke kunne forstå. Men da dukker det opp noe man kaller naturens lover, og brudd mot natur. Og i dag så sier man at for eksempel at vi har gått for langt inn i naturen. Det er derfor vi rammes av svininfluensa og fugleinfluensa og nå korona og så videre. Det kommer fordi at vi har utryddet for mye natur, vi lever for tett på dyr og sånt. På ulike måter, vi har tatt for mye natur. Finnes denne forestillingen i disse tekstene du har funnet? Den finnes altså i antikken så kan man si at naturtenkningen gradvis oppstår. For det er en viktig forskjell mellom Gamle Testamentet og Mosebøkene og Iliaden. Fordi altså det at Achilles kaller inn til et allmøte, er jo ikke bare at de skal finne ut at «Å, Gud straffer oss». De skal også forstå hvorfor straffer Gud oss. Hvilken feil, hvilken brudd på lovene er det vi har begått? Og i Iliaden så er bruddet det at hærføreren Agamemnon ikke vil gi tilbake en kvinne han har tatt i krigsbytte til kvinnens far.
Og denne faren da en av Apollons prester og påkaller Apollons hjelp, og han straffer grekerne. Men går vi fram til kong Ødipus, en tragedie av Sofokles, fra en eller annen gang etter 430 før vår tidsregning, så kan man begynne å skimte en annen forståelse, fordi da gudene litt mer tilbakeholdende, og menneskene liksom tydeligere, og det også mer utbroderte skildringer av hvordan naturen også blir rammet av pest og epidemier og dør sammen med menneskene og dyrene. Så der åpner det seg også en slags naturtenkning. Og hvis vi da går enda lenger frem til en som heter Lucrets, som omkring 100 før vår tidsregning, i hans skildring eller bok om tingenes natur, så skildres også en pest, og da den knyttet til en tenkning omkring hvordan naturen bygd opp av det han kalte atomer. Aha! Så, altså, og da det ikke lenger en straff fra gudene. Nettopp, så du kan se den utviklingen som vi snakker om her, altså fra på en måte en ren sånn religiøs forestilling om, ok, du blir smittet av sykdom, du dør, folk dør rundt deg, ingen aner hvorfor. Det må være gudene som straffer oss, ikke sant? Akkurat som de gjør med jordskjelv og brand og lynnedslag og andre naturkatastrofer. Og til en nærmest, om ikke vitenskapelig forståelse, i hvert fall en naturforståelse av dette mot vitenskapelig, det skjer allerede gjennom antikken det. Det skjer i antikken. Der begynner jo på en måte den, hva skal vi si, rasjonelle forklaringen, å forsøke å forklare noe med naturlige årsaker, og gjøre seg mer og mer gjeldende. Og det utvikler seg en medisinsk litteratur omkring epidemi, hos Hippokrates og andre. Så her kan man finne ansatsene til, hva skal vi si, de langt senere vitenskapelige og medisinske forklaringene på epidemiene som rammer oss. Men du er jo, du har lest dette bedre og mer og oftere enn de aller fleste, og i alle fall mye mer enn meg. Men det vi har til felles er at vi lever i 2020 nå, under koronaen, og har levt med lockdown, og har levt med karantene og alle disse tingene her. Når du gikk inn i de tekstene og begynte å lese antikkens litteratur på ny med dette, kjente du deg igjen? Det er jo det at man blir veldig oppmerksom på at de får klaringen og måten å forstå en epidemi på, som vi finner hos de greske forfatterne og tenkerne, den bærer vi med oss i dag. Så, la oss si at altså i dag så sier vi jo at eller de sier at pest og epidemier en straff. I dag forklarer filosofer og andre koronapandemien også som om en slags hevn eller et resultat av at vi har gått for langt inn i naturen, utbyttet naturen, forrykket forholdet mellom mennesker og dyr på grunn av at det blir på grunn av naturtap, kalles det. Og denne tanken finner man da liksom allerede hos grekerne, så finner vi også det at andre ikke forstår det som en straff eller hevn, men prøver å forstå det som en effekt av, hva skal vi si, samspillet mellom menneske og natur. Dette blir litt sånn på detaljene, men det er litt det samme man finner hos grekerne, fordi det ikke sånn at gudene til grekerne liksom lever i en helt isolert, oversanslig verden. De på en måte til stede i det menneskelige livet, og reagerer og forholder seg til menneskenes virksomhet. Så det en veldig sånn tett forbindelse både mellom mennesker, gudene og naturen hos grekerne, som vi finner islet av i vår måte å forklare det på. Jeg synes det der er veldig interessant, for at det ligger også en sånn, som vi startet med å spørre om sånne evige forestillinger. Og jeg tenker jo at vi, når vi kommer til korona nå, så er det som vi har glemt, egentlig, som har vært selvsagt det før oss. Og når du fester blikket inn i litteraturhistorien, inn i økonomisk-politisk historien, inn i samlingen, så ser man plutselig epidemi og pest og pandemi overalt. Det er helt vanlig. Det skjer overalt, og vi har samme reaksjonsmønster.
nærmere oss når vi snakker om kolera eller spanskesyke eller for den saks skyld svartedød, så det jo karantener og isolasjon og de tingene der, reiser på land og alt der. Men når vi ser til antikken, så tenker jeg akkurat det du, denne følelsen av at det må være en sammenheng mellom den plagen som treffer deg og måten du lever på, den synes jeg interessant. Den veldig, og da må vi, kan jeg bare nevne Sofokles Kong Ødipus. Ja. Det åpner jo med at Teben, byen hvor stykket foregår, er herjet av en epidemi, en pest. De blir straffet av pestens gud, står det. Pestguden står det i den norske oversettelsen. Kongen, Kong Ødipus, kommer ut og sier at han skal finne årsaken. Hvorfor blir vi straffet av gudene? Og gjennom stykket så avslører han at det er han selv som er årsaken, fordi han har drept sin far, giftet seg med sin mor og blitt far til sine egne søsken. Han har, så da, Sofokles tar denne forestillingen om at epidemier og pest handler om oss selv liksom ut i sin ytterste konsekvens. Og det stykket har jo blitt stående som en av de store klassikerne i vår litteratur. Ja, og det virker nesten som vi har et slags trang til det. Altså man har en veldig sånn trang til at det skal finnes en forklaring på ulykke, katastrofe. Og det må være en slags skyld. Altså det må være, altså, som du ser, altså, her er det, altså, her har du da incesten, ikke sant? Altså den totale fadermord, incesten, alt inn der. Du har i Iliaden, så har du bruddet på gudenes orden. I den gamle testamentet som er så strengt, så er det jo bare det å sette seg opp mot Gud enkelt og greit. Ja. Pest. Gjorde feil. Pest. Altså, som er der. Men så har du også, så synes jeg at det virker også som den forestillingen om at vi må ha forbrutt oss gjennom vår livsstil, gjennom det kan man ha gjort med naturen, for å fritere dette. Det er vanskelig for meg ikke å se at den som du beskrev da i vår tid, også har et element av det. At det må henge sammen med oss på en måte. Det kan ikke være, vi kan ikke få det så jævlig helt uten grunn. Nei, det er jo noe av det vi diskuterer i dag, og som forskere prøver å utrede, om hvordan har koronaviruset, covid-19, oppstått, og det andre SARS-virus og de andre epidemiene vi har blitt rammet av de siste 10 årene, hvordan de henger sammen med vår egen livsstil, det moderne samfunnet, klimakrisen og så videre. Nå vil ikke jeg gå inn på det, for det er ikke mitt felt. Men, ikke mitt heller. Men du skjønner at hvis man går tilbake til for eksempel de første skildringene av svartedauden, eller den store pestpandemien på 1300-tallet, så finner man også ofte skildringer om store naturendringer, forandring i temperaturen, meteorer som har falt, uforklarlige hendelser som de skildrer, som øyenvitneskildring. Riktig nok ikke i Boccaccios De Cameron, som er et klassisk verk om svartedauens som rammer i Firenze, men i andre tekster fra om samme tid. Så, og dette, altså helt fram til, jeg leste et foredrag av en norsk lege og medisiner fra 1860-tallet, og han er veldig opptatt av forholdet mellom disse naturforandringene og svartedauen. Men så på en eller annen måte så har liksom vi glemt disse tingene som så ut til å være sånn generell kunnskap tidligere. Har vi på en måte lagt bak oss og glemt, men så har koronapandemien vært det, i hvert fall for mange av oss, en anledning til å gjenoppvekke noen av disse forestillingene. Ja, gjenoppvekke, gjenoppdage og gjenundersøke, ikke sant? Og jeg tenker jo alltid når jeg speiler meg i historien, så er det noe at det slutter aldri å fascinere meg. Når du går inn i historien, når du går liksom vekk fra det store makro og inn i mikro og blir kjent og går i dybden, hvor likt det er. Altså samfunnet, hvor de utgangspunktet blir slått av ulikhet. De lever 2000, 3000 år før oss. De er helt annerledes. Og så går du inn og sier, nei, det er likt. De er som oss. Og jeg kikket på noe annet som jeg finner i litteraturen. Jeg er også i skildringen av, ikke svarte, men litt senere. Altså fortsatt pest. Altså med før, med i pestens tid, men 1400-tallet i England. For eksempel altså i Tudor-tida, hvor det er den pesten som rammer da, den som kalles svettesyke, som man fortsatt ikke vet hva var. Altså man er fortsatt usikker, men den rammer raskt, du døde fort.
men også noen overlevde. Så det var ikke en sånn epidemi som du kunne ha en husstand med fire, alle fikk det, en overlevde, de andre døde. Altså sånn. Og dermed blir han sikkert også skildret veldig mye, for det er mange etterlatte. For eksempel Thomas Cromwell, som sitter igjen, hele familien hans dør i svettesyke, og han sitter igjen. Ikke sant? Men hva gjør de når svettesyke dukker opp? Altså, hva er det de gjør for noe? Jo, nummer en i London, de drar på landet. De drar på hyttene sine. De som har råd. Ut på, altså akkurat som jeg reagerte når jeg kom tilbake til Norge i mars. Hei, må dra på hytta. Kom meg vekk, ikke sant? Jeg har ikke noe hytteforbud, men ellers ut, vekk. Hva gjør du når et hus blir rammet? Jo, da er det lapp på døra. Og vi er på 1400-tallet i England. De vet ikke noen smitte, men det er lapp på døra. Der står det, rammet av sykdom. Karantene 30 dager, og naboene må levere mat på døra. Og når naboene ser den lappen, så er det helt automatisk at da leverer de en korg med mat på døra. Gå fra den, så er ikke hei, hilse, ikke bare levere sånn at det kan hentes inn. Som jo er helt likt måten vi satt hvis en husker tilbake til mars. Jeg hadde 2 uker i karantene, jeg fikk ikke lov til å gå på butikken, noen måtte komme med mat, ikke sant? Og levere, altså, samme skjedde rundt, noen måtte gjøre, altså, handlingsmønstrene våre er så like da. Og dette handlingsmønstret, å forlate den pestrammede byen og reise ut på landet til hytta eller til landstedet, har jo også ført til, eller i hvert fall blir skildret i et annet stort klassisk verk, dette Decameronen av Boccaccio, som jeg nevnte. Det åpner, det er skrevet mellom 1349 og 1352. Altså midt i svartedauden, rett og slett. Midt i svartedauden. Og det begynner med en skildring av hvordan Firenze blir rammet av svartedauden, symptomene, reaksjonene til folk, og mange, de velstående særlig, forlater Firenze. Deriblant 7 kvinner og 3 menn, og det er de vi følger i boken. De reiser ut av byen og slår seg ned i vakre omgivelser i en villa, og forteller hverandre 10 historier hver dag, og det gjør de 10 dager, til sammen 100 historier, og de 100 historiene utgjør Decameronen. Så Decameronen er et eksempel på hvordan man kan underholde seg, gjøre livet meningsfullt og skape overskudd og glede i en ekstremt vanskelig situasjon. For det trodde de var viktig. Det er en av liksom, tankene i Decameronen, at det er viktig å holde livsmotet og livsgleden oppe, også i de frykteligste tider da mennesker faller for fotet for pesten. Du har tatt opp Iliaden og Decameronen, og det er 2 av de mest grunnleggende klassiske tekstene på litteraturvitenskap, i kulturhistorien og så videre. Og så sier du egentlig at begge tekstene begynner med pest. Og jeg mener at jeg har glemt begge deler, men begge delene starter rett og slett. Den utløsende faktoren er pest. Den utløsende faktoren for fortellingene, forestillingene og forklaringene er pest. Men det er jo også det at pesten får mennesket til å tenke og forstå, hvordan skal jeg kunne leve og overleve i ekstremt vanskelige situasjoner? Og det forteller også disse tekstene som, altså Decameronen er jo kjent for sine erotiske beretninger, men også med andre gleder og, hva skal vi si, morsomheter og forviklinger. Og de 7 kvinner og de 3 menn, de begynner jo også å forelske seg i hverandre, og det oppstår små flørter. Men det er viktig for hun som på en måte er lederen, at de skal nyte livet på en måte som gjør at de kan beholde forstanden og ikke miste kontrollen over seg selv. Dette er jo også kjent stoff for oss i dag, når vi ser diskusjonene i media i andre klasser, hvor lenge kan folk være i karantene og hjemme i isolasjon før de mental eller helsemessige for skadene blir større enn det koronaen kunne påføre oss. Du, Marius Wulfsberg, tusen takk for at du kom. Jeg tror vi må slutte av, men Marius har gjort et arbeid i tillegg til å snakke. Marius har sådet siden mars-april og lest klassikere og lest litteraturhistorie. Og hvis dere går inn på nb.no/epidemier, så ligger tidslinjer vår ute der.
Og i starten av den tidslinjen så finner dere bøker Marius har valgt ut, ikke bare Iliaden, Dekameronen og Sofokles tragedier, men også en masse andre verk som relaterer seg til pest og pandemi og kan hjelpe oss å forstå hva epidemier har betydd for mennesket.